Hvis vi bare ser først på oppgaven her. Se her på generalbudsjettligningen. Den sier rett og slett at tilgang på goder er lik forbruk av goder. Så i det tilfellet da et land eller et stort økonomisk system er økonomisk likevekt, så er tilgangen på goder lik forbruk av goder. Da har du balanse og du har likevekt. Når du har for lite av det ene, så har du ikke balanse. Så i Norge så har vi balanse av tilgang på goder og forbruk av goder. Men for eksempel i Hellas eller noe sånt, der har du ikke helt balanse. Så oppgave A består i å se på tilgang på goder og forbruk av goder, og vise at med den modellen her, ISLM-modellen, så kan vi skrive generalbudsjettligningen på denne måten. Og det har jeg lyst til at dere skal gjøre selv. For der har vi en oppgave i kompendiet som er ganske lik, så dere kan se litt på den. Stemmer det at vi har det i kompendiet? Er dere som husker sidetallet der nå? Skal vi finne det? General. Budsjett. Der ser du at på ligningen av side 46, der har vi gjort noe lignende før. Så den hoppet jeg faktisk over. Så, men der M-en er multiplikatoren som vi har definert oss, og den skal vi bruke. Så kommer oppgave B. Vi skal vise det der. Se side 46 i kompendium. Se side 46 i kompendium. B. Skal vise at derivert av M, derivert med hensyn på T, er lik minus Marius i andre ganger C. Løsning. Er det noen som har en idé om hvordan vi skal angripe denne oppgaven? Hvor skal vi starte den? Vi vet at vi skal komme hit, men hvor skal vi starte den? Ja, men det vi skal finne her er Marius. Og hva er Marius for noe? Hva kalles Marius i makroøkonomi? Multiplikatoren, ja. Og hva er den gitt ved? Multiplikatoren, den var gitt ved, så vi i oppgaven foran, gjorde vi ikke det? At den multiplikatoren er gitt ved den her, ikke sant? Altså 1 over. 1 over, og så er det 1 minus C ganger parentes, 1 minus Truls pluss A. Right? Og vi kan for eksempel, for å gjøre ting lettere for oss, ja, vi kan bare gjøre det sånn inntil videre. Så vi skal derivere den her, Mariusen, med hensyn på T, det er det som er oppgaven. Og den her ser litt komplisert ut, for det er ikke så enkelt som bare å derivere x i andre. Har det vært så enkelt, så vet vi hvordan vi skulle gjort det. Men da, her inngår T på en komplisert måte, og da skal vi lukte at dette er kjerneregelen. Det er ikke så enkelt å forstå på det tidspunktet her, men det skal vi trene oss mye på, slik at vi skal bli mer familiære med det etter hvert. Men strukturen på M må vi beholde. Så vi kan ikke kalle hele det her for U. Så vi ønsker å beholde strukturen, men vi kan kalle for eksempel bare det som står under her. For det her kaller vi for kjernen.
eller bare u da om du vil. Slik at da blir Marius 1 over 1 over u. Så da blir her 1 delt på u. Men er dere enige i at 1 delt på 7 er det samme som 7 i minus første? Eller 1 over x er det samme som x i minus første? Og 1 over u er lik u i minus første. Og vi skal forstå hvorfor dette er så lurt å skrive om på den måten, for da kan vi bruke den vanlige, vanlige derivasjonsregelen. Derfor jeg skriver det på denne måten her. U i minus 1. Fordi at da kan jeg bruke den vanlige derivasjonsreglene som vi kjenner til. Ok. Men nå må dere ta opp, eller nå må dere ha foran dere kompendiet, eller aller helst formelsamlingen, for å finne ut hvor jeg kan finne for dere nå, akkurat nå da. Så dere slipper å slå opp akkurat nå, men når ser vi at kjerneregelen, den må vi ha her nå, og jeg vil bruke egentlig den nederste av den, av dem her. For nå skal vi derivere den da. Og derfor så lukter vi kjerneregelen. Vi skal derivere det uttrykket her. Og nå skal vi derivere den her, og så er det litt komplisert, det er ikke så rett frem. Da kan vi i hvert fall tenke at det kan hende at kjerneregelen er lur. For jeg har jo også definert at en kjerne her. KJ-regel. Så tar vi da og derivere Marius derivert med hensyn på Truls, altså tex, skatt, det er lik ifølge kjerneregelen. Og husk på den der ener huskeregelen vår. Dette her er våre ener. Vi har noe oppe og noe nede. Og det er jo våre ener det. Right? Noe oppe og noe nede. Og det er jo den eneren der. Ser du den blåe u-en? Samme tingen. Men nå har vi ikke finn. Vi har hva som skal stå her. Og hva som skal stå der? Nå har vi ikke Finn, men vi har Marius. Og vi har ikke X, men vi har T. Ja. Og nå bare skriver vi opp igjen egentlig akkurat det samme. Marius gange det her. Hva er det som foregår derifra til dit? Enn dere skal forklare hva jeg har gjort. Derifra til dit. Hva er det jeg har gjort her? M-en er parentesen. Og U-en er parentesen. Så jeg har egentlig ikke gjort noe her, jeg har bare sagt at u-en under parentesen som setter inn for u, og Mariusen er jo som setter inn for Marius her. For hva er Marius? Marius er u i minus 1, ja. Det er rett. Og hva er kjernen vår u? Ja, hvis jeg skriver det opp her da, så er det lik C, men
jeg har lyst til å skrive ut dette her. Det er altså 1, og så hvis vi bruker pilmetoden her, C gange 1 er C gange T er pluss C gange T, og A'en må bare være med. Så det her er vår A, nei, vår U. Enig? Det er lov å protestere. Vi kaller bare kjelleren her, kaller vi for U. 1 minus C, pam, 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 pam. Og så bruker vi bare pilmetoden her. C gange 1 og C gange Truls. Pilmetoden. Så blir det her 1 minus C, og så det kan være C gange T pluss A. Hva er en uderivert av den der? Skal minus 1 ned? Uoppøyd i. Stemmer. Gange, parentes. Tar vi den der. T-deriverer en ener. Null. T-deriverer en konstant. T-deriverer C gange T. T-deriverer en konstant A. Og det er alle som skjønte hvorfor en T-deriverte av CT blir C. To ganger X, deriverer vi det her, hva blir det? Sju ganger X, derivert, hva blir det? Hva blir sju ganger X derivert? Vi tar en konstant x da, derivert, det blir, det er rett, c gange t, t-derivert av den tingen der. Ja. Det stemmer. Allik. Men nå setter vi bare den her ned i kjelleren, for der er det minus der, betyr å sette tingene i kjelleren, så det blir minus 1 u i andre. Gange, så bare C'en som overlever, gange C. Er dere enige i følgende? 1 over 7 i andre. Dere er enige at det er 1 over 7 gange 1 over 7. Kjøper dere den? Er alle enige i det? Er alle enige i dette? Og da er dere også enige at det her er det samme som minus 1 over u gange 1 over u gange c. Right? Hva er dette her for noe? Hva er 1 over u? Marius. Hva er 1 over u? Marius gange Marius er M i andre, og så har vi en minus der. To strek foran, to strek bak. Er det spørsmål til en oppgave der? Så det vi har funnet ut her, er det at stigningen, altså den deriverte til Marius, med hensyn på skatt, er det positivt eller negativt? Med andre ord,
Hvis jeg skal plotte i prinsipp, nå bare plotter jeg bare i prinsipp her altså. Veldig i prinsipp. Hvis vi har Marius her, og så har du T her. Vil den gå nedover eller oppover? Ja. Den vil gå nedover. For du ser det Marius der, og så med hensyn på Truls. Så det Truls som på x-aksen. Så den på vei nedover den, fordi at stigningstallet, den deriverte brattheten, er negativ. Ja, det er nedadgående på vei ned. På vei nedover. Det er det det betyr. Men det var fortsatt litt teoretisk, så la oss se på det her. I oppgave 4 da har du det litt mer konkret og jeg viser det der. I makroøkonomien lærer man at konsumraten C må være mindre enn 1 og den kan ikke være negativ. Det betyr at C ligger i dette intervallet. Den kan ikke være 0, men den kan heller ikke være 1. Den ligger noe mellom der, for eksempel 0,53 eller 0,89, det er lov. Så det lærer vi i makroøkonomi. Er stigningstallet pam, i ligning 32 positivt eller negativt? Da kan vi gjøre det sånn, som det her. Oppgave C. Stigningstallet lik del Marius del T, og det vet vi lik minus Marius i andre ganger C, og noe i andre. Det her er veldig viktig, se på dette. Hva er minus 3 i andre? Hva er det? Pluss eller minus? Pluss 9. Hva er minus 3 i andre? Det er pluss eller minus 9? Minus 9, ja. Så med andre ord, hvis du har noe minus m i andre, er det noe som alltid er positivt eller alltid er negativt? Ja. Så det her er negativt, alltid. Og det der da, hva det var? Det var, er C-en en positiv eller negativ alltid? Den er positiv, ja. Og negativt ganger positivt, det blir lik negativt. Så stigningstallet til Marius med hensyn på T, det er, ja, så enkelt kan vi gjøre det. Oppgave C kan gjøres på ei linje. Ferdig. Ei linje. Så det her betyr, det er at hvis vi plotter Marius på y-aksen og Truls på x-aksen, sånn som for eksempel her, Marius på y-aksen og Truls der, så vet vi at stigningen, brattheten er negativ, den er på vei nedover. Da blir det noe sånt. Skal vi gjøre en oppgave til, eller? Ja, da kjører vi på. Greit. I makroøkonomi, da er vi på oppgave 4D. Går vi på oppgave D. I makroøkonomi lærer man at, og for dere korrigerer meg, så hvis jeg har sagt noe feil her, høyere skattesats gir lavere multiplikator,
siden det offentlige drar inn mer av den private kjøpekraften. La oss se på den setningen der. Høyere skattesats gir lavere multiplikator. Skal vi se på det. Høyere skattesats. Men hva skattesats? Det jo T. Men multiplikator M. Så la oss se litt på det her. La oss se på dette her. Høyere skattesats, for eksempel da, jeg skulle hatt en litt større figur. Jeg tror jeg lager en litt bedre figur i. Jeg trenger litt større plass. Dette er bare i prinsipp altså. M og T. Og så går den nedover sånn. M her nå. Hvis du har der, for eksempel går derifra, 1 til 2. Dette er bare et kladd altså, som jeg lager bare for å skjønne dette her. Så hvis vi går derifra, sånn, og så går vi dit, så kaller vi den der, for å si 100 der da, 100 milliarder. Så går vi dit, så er det her 80 milliarder. Hvis skattesatsen øker fra 1% til 2%, eller whatever da, fra 1 til 2, hva vil da skje med multiplikatoren? Den blir lavere, ja. Hvis den øker, altså fra 1 til 2, hva vil da skje her oppe med M? Altså når T kolon er nå, hva vil da skje her med Marius? Det vil gå fra... Vil gå fra 1, så er det 100, og det vil gå til 80. Minken eller øken? Minke, ja. For den er jo på vei nedover. Så hvis vi øker skattesatsen, og M-en er på vei nedover, hva skjer da med M-en? Det er minke. Det er rett. Så hvis skatten øker, T øker, Marius lavere. Stemmer disse opplysningene med ditt svar i oppgave C? Ja, det stemmer. Og da har jeg skrevet noe sånt. Hvis du ser på oppgave 4C, så har jeg skrevet... La meg se. Her er oppgave 4 David, så skriver jeg det her. Ja, siden stigningstallet er negativt, så minker Marius når T øker. Dermed stemmer konklusjonen fra oppgave C om at høyere skattesats gir lavere multiplikator. Så, la meg prøve å skrive det her. Sånn vil jeg skrive det. Stigningstall er like negativt, impliserer høyere T gir lavere være Marius. Utsagn stemmer. Dette vil jeg se på som et godt svar på oppgave David. Negativ stigningstall, da er du på vei nedover. Altså, hvis vi ser på figuren da, da ser vi på det her. En negativ stigningstall, pam, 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 pam. Høyere T, lavere Marius. Og det stemmer med utsagnet. Matematikken og den makroøkonomiske påstanden, hypotesen, beskriver samme fenomen. Bra. Bra. Denne oppgaven her,
egentlig faktisk bare en diskusjon om vi på vei nedover eller vi på vei oppover. Tro meg, det faktisk så enkelt, men matematikken liksom komplisert med notasjon og sånn, men i bunn og grunn så det hele den oppgaven her, oppgave 4, dreier seg om vi på vei nedover eller vi på vei oppover. Eller kanskje hvis det skal være skikkelig komplisert, det helt flatt. Så vi på vei nedover, så hvis vi øker her, så minker den. Har dere lyst til at vi skal ta en oppgave til, eller skal vi stoppe der? En til. Ok. Greit, det var et klart svar, og da skal vi, gjør vi det. Oppgave C. Da har vi neste oppgave. Skal vi se, Edvard, ja, den her. Skal vi se. Det var denne, var det ikke? Der. For å spare skrivearbeid, ja, så skriver vi ligning 28 på denne måten. Så hvis vi gjør det, da må vi ha litt mer tavleplass. Og det som er bra da, med en oppgave her, de er såpass kompakt da, at det som er bra nå, nå har dere på video. Selv om vi visker ut litt fort, så har dere på video. Oppgave Edvard. La oss spare litt skrivearbeid og skrive på en kompakt form, altså Y var brutto nasjonalprodukt, eller ikke Marius gange en funksjon. Altså, Y er lik Marius gange en funksjon av C. Der, den her er uavhengig av T. Uavhengig av T. Anta at den er positiv, slik at vi vet også at f av x, anta at f av c større enn 0, altså positiv. Og da spør de her, når skattesatsen t øker, vil y øke eller minke? Det er spørsmålet. Så hvis de nå da gjør sånn som før, bare gjør sånn som det her, så har de y her nå, og så har de t der. Og her ser du, her har vi ikke noe graf. Men likevel så spør vi spørsmålet, vi på vei nedover? Eller vi på vei oppover? Det spørsmålet. Det det oppgaven går ut på. Det eneste oppgaven går ut på her, å spørre litt veldig sånn hverdagslig sagt, men det faktisk rett. Vi på vei oppover eller på vei nedover? Det hele businessen. Og for å finne ut om vi på vei oppover eller på vei nedover, hva slags matematisk størrelse har dere lyst til at vi skal ta utgangspunkt i da? Brattheten, eller? Men brattheten, hva det matematiske uttrykket for brattheten? Derivert, ja. Men da må vi spørre spørsmålet. Hvilken deriverte? Jo, vi er interessert i hvordan brattheten til y er når skatten endrer seg. Så det å bare si den deriverte, det rett. Men med hensyn på hva? Ja, med hensyn på Truls, skatten. Det derfor jeg så veldig gira på å skrive det på denne måten, for at her understreker jeg hva jeg deriverer med hensyn på. Og denne primmetoden ikke så god der,
Her må vi liksom vite det i hodet. Men her sier vi det. For her er spørsmålet. Når skattesatsen øker, vil da Y øke eller minke? Og derfor spør jeg, når skattesatsen øker, når vi går bortover her, vil da denne gå nedover? Eller vil det gå oppover? Det er spørsmålet som vi skal prøve å svare på nå. Så la oss se på det. Så det vi ønsker å finne ut, deriverer. Og da må vi derivere hva for noe? Med y-a, med hensyn på? Bra. For å svare på spørsmålet, så er det hvordan endrer y seg når skatten endrer seg? La oss se på det. Jo, men y-en, det kunne vi jo skrive som Marius gange Finn, Marius gange Finn. Så vi har del t av, og y-en her, hva var det som sagt? Det var Marius gange en sånn stor funksjon. Så skal vi igjen gjøre samme øvelse som i stad. Hvis de har skal vi ta og derivere x-derivere x i tredje gange 17. Nei, vi skal x i tredje gange 2. Er det noen som kan hjelpe meg med det der? Det blir, hva blir det her? 3x i andre, for det går 3 her ned, og så blir det n mindre. Og hva med n der da? Den må bare være der. Så 2-eren, den betyr ikke noe, ser du. Den liksom overlever. Så du ser det er bare x-en som skal derivere, ser du? Mens 2-eren er det bare et etterslipp som vi har. Den må være der, men det skjer ingenting med den. For det er bare en konstant. Den blir bare hengende som er. For det er ikke noe x her inne i bildet her. Det er bare en 2, det er konstant. Det er ingen x her. Da skjer det ingenting. Men der er det x her inne i bildet. Så det her må vi derivere. Inne i Mariusen her, så er det noe trulsa. Noe skatt t. Er det noe trulsa inne i bildet her? Nei. Så det her er vårt 2-er. Det betyr ikke så mye her, så vi skal bare derivere med hensyn på Marius. Det er bare den som har noe effekt, dette er bare et påheng, sånn som 2-eren. Ja, hva gjør vi da? Allik. Deriverer vi bare den, deriverer Marius. Nei, jeg tror jeg må ta det litt. Her er. Deriverer Marius med hensyn på t. Gange, og så er det bare f-en, den 2-eren, den kan vi kjøre noe med. Sånn, det er jo den 2-eren der. Men i oppgaven foran, hva var det vi sa at denne her var for noe? Var det en negativ eller en positiv? Fant vi oppgaven foran? Det var negativ, ja. Det var negativ. Og den her da, hva var den per antagelse? Positiv. Og hva er negativ ganger positiv? Med andre ord, den bratthet er negativ. Vil den her gå sånn eller sånn? Går nedover sånn, ja. Den er på vei ned, for det er en negativ stigning. Negativ bratthet på vei nedover. Og da spør jeg sånn som gjorde i stad, når skatten øker, hva skjer med y-en da? Bruttonasjonalprodukt? Blir lavere, ja. For når den øker, så er vi på vei nedover. Øker skatten, lavere y. Dette er svaret.
minke. Ferdig. Jeg kunne like så godt ha spurt, er vi på vei oppover, eller er vi på vei nedover? Det er samme ting igjen. Hele oppgave 4, kanskje bortsett fra oppgave A, er et spørsmål, er vi på vei nedover, eller er vi på vei oppover? Det er hele businessen. Negativt og positivt og positivt og negativt også. Da avslutter den løsningsvideoen her.